Så da kan jeg jo for eksempel skrive noe som feil, da. I dag jeg føler meg glad. Det er jo ikke helt god norsk. Skal vi se hva som skjer? Oi! Der kom det grønne streker. Og det er på grunn av oss. Vårt prosjekt. Vi ser der at det er et adverb som følges av et pronomen. I dag følges av jeg i stedet for av verbet direkte, sånn som det skal gjøre. I dag føler jeg meg glad, skulle det jo vært. Hvor gøy er det å se resultatet av arbeidet deres? Ja, det er jo kjempegøy. Jeg må innrømme at jeg ikke ser det så veldig ofte. Skriver vel stort sett ganske riktig, men det er jo selvfølgelig tilfredsstillende. Altså, dette her med å ha ha gjort noe bra for allmennheten, som de ikke vet, de vet ikke at det er vi som har gjort det. Og de tenker kanskje ikke på at noen har gjort det i det hele tatt. Kanskje de tror det bare er noe som er oversatt fra engelsk, men det er det ikke. Det er jo gjort her på universitetet, og vi er stolte av det. Og det er en god følelse.